Agder Kalesje har over 30 års erfaring. Selskapet ble etablert i 2009 og har siden den gang levert høy kvalitet og god service gjennom alle år til sine kunder. Jeg tok kontakt, og vi ble enige om et tidspunkt der de skulle komme og ta mål. Jeg hadde et par endringer som jeg ønskte å få gjøre i forhold til den kalesjen vi hadde. Og det ble akkurat sånn som jeg håpte og trodde det skulle bli. Med de beste materialer, digital materialskjærer og godt håndverk fra våre erfarne produksjonsarbeidere, tilbyr vi kvalitetsprodukter for norske forhold. Alle produkter produseres etter originale maler, eller etter mål tatt av oss. Ja, jeg er veldig fornøyd. Helt uproblematisk. Kalesjen, fargen, funksjonalitetene og alt er helt sånn som det skal være. Med en kalesje fra oss får du den beste beskyttelsen for dine verdier.